Nisser og griser og alle andre små skal være inne nå. Kose oss i vingen, og ingen skal ha noe vondt å tenke på. Så ut. Det er bra du ser. Det er mat nå, alt ut. Ja, sant, kanskje. Vi i vann. Så UKM har hatt veldig, veldig mye å si for meg. Så jeg tror, men det bare å tørre det å bare hive seg ut til det, fordi at man tenker at alle andre så mye flinkere, og så, at man, ja, nei, dette tør jeg ikke. Men det, sannheten at alle andre i samme båt som dere, da. Så, så bare tenk dere litt om, og så kast dere ut i det. Men thank you.